jeg er enig med dem andre at det er jo fine hester, og det er ikke bare vi, det er jo sagt bestandig at vi skryter litt nå, men det var jo ikke, det er jo ingenting som er noe å sette fingeren på at, at den gjør sånn. Det er jo veldig litt stor forskjell på størrelse og sånne ting, sånn er jo bestandig. Det, og det er jo ikke bare, det har jo, blir jo på tida videre også, at noen blir store og noen små, eller mindre. Så fint trav var i noen av dem, noen kjørte fort nok. Og er så det. Så det er klart at men hestene oppførte seg ordentlig, og de er jo godt i gang, og det er jo litt moro å se det, at det er litt sånn konkurranseinstinkt i dem da. Det er litt i den travkjøringen går de på å starte med det at det var kappkjøring, og det, men det bør ikke være med disse unge hestene. Får ikke gjentatt nok ganger, tror jeg, på at se forskjell på en unge hest og en gammel hest. Det er to litt forskjellige ting, og i dette opplegget her så er det kommet veldig tydelig fram hvordan det. Vi mener det vil være at vi ikke liksom sammenligner det der. Ellers så var, fikk vi jo noen i vogn i dag første gang. Og noen fikk prøvd seg litt, det er jo bare positivt. Jeg synes jo det er det beste at de prøver det nesten den første turen. Det er mye verre når det er snill og greit, og plutselig en dag så smelter det, da er det ikke opps på det. Så det er klart at det er sånn. Og man får se da, teste på slagreimen også, hvor det er ikke noe farlig å løfte opp vogna og for det så blir slapp med en gang, så det tar litt sånne ting. Noen rister litt i huvudet på grunn av sjekken kanskje første gang og sånne ting. Sånn vil det på sånn være. Jeg synes uansett at den dør på med en gang. For å få, det blir ikke noe bedre etterpå. Men det er klart, har du en hest som steiler og gjør noe tull, så må du plukke noe og prøve å finne ut hvorfor den har gjort sånn. Nå er det, kommer jo en av de viktigste periodene for disse hestene. Det er noe dere skal gjøre noe i vinter, blant annet neste samling på våren. Det er jo utrolig mye jobb som må gjøres da. Og det tror vi kanskje er det som har slått positivt ut med dette, dette startopplegget, at vi får pusha dere til å jobbe på en del. Noen har kanskje kjørt nok før også, men at det er liksom å få det der i gang. Så er i gang, for det vi gjør i, det vi gjør i vinter, det er det vanskelig å ta igjen. Så det er jo å begynne å kjøre på mest mulig. Det får aldri kjørt for mye til. Det er bare at vi kan kjøre aldri så mye gærent. Og for fort og for langt om gangen, synes jo det at den har i hvert fall litt av den der, det som har drivet med helt mye før og sånn, så har litt i bakhuvet den der med å øke lengda, ikke bare intensiteten, den øker lengda litt grann. Den er fryktelig, det er nesten som å ha med seg en unge og kjøre bil, og han synes det er noe enormt langt, bare kjører som er leide, og sånn kan det fort bli, men sånn at du får litt sånn gradvis oppover hvor langt du skal kjøre. Så, det var ikke så mye mer å si. Det er det var en fin hest her da, du vil kanskje gjenta det som står med små skrift da, så vi husker på det. Med små skrift, så i ditt startprogrammet. Ja. Ja, at når de vinner kriteriet derby, så er vi, ja, da er vi invitert på festen. Ja, det er klart at det er en av små, at den er usynlig. Det er forsvann i kopieringen. Men til Olav, jeg begynner jo å få en ganske stor sånn prosentvis statistisk sjans nå. Når vi har vært rundt og sett på en 500 hester de siste årene, så det må jo snart en eller annen gang komme igjen der, så vi kommer på den festen som vi har snakket om. Tar den gjerne her? Ja, det spiller ingen rolle. Vi skal rekke ferie av da, så vi kommer til det. Da blir det en par dager da. Det blir jo kjempe med ferie om den første, og det skal da. Så det er klart at den ligger der, den hadde jeg ikke tenkt på, men den er like viktig som alt det andre. Det er en grunn til at vi reiser rundt med det da. Det er den vi ligger etter. Jeg går fly fra Oslo på fredagskvelden, og så går det en fly fra Ørlandet på søndagskvelden, så det er mange muligheter.